Da har vi kommet til gruppeoppgaver for øving 1. Første oppgave handler om at vi antar at du eier et sirkulært område med radius R. Den informasjonen er viktig. Vi kjenner med andre ord radiusen i sirkelen, så vi vet hvor stor sirkelen er. Vi skal plassere et XY-koordinatsystem midt i sirkelen. Og oppgaven vår er å beskrive den mengden som den sirkelen omringer. Altså, vi skal beskrive hele området, det sirkulære området. Og legg merke til at da må vi, det vi ønsker, er å beskrive det som en delmengde av alle xy-punkter, og alle xy-punkter, eller tupler, er med andre ord alle punkt i hele planet. Et hvert punkt her, hvis du gir meg et punkt akkurat der, så har det en x-verdi. Det er der. Og så har det en y-verdi opp dit. Og det, derfor har det punktet da verdien xy. Og vi skal restriktere alle punkter. Sant? Her er vi utenfor sirkelen. Vi har fremdeles en x og en y her. Fremdeles en x-koordinat og en y-koordinat. Så vi ønsker å restriktere alle mulige punkter til alle punkter innenfor den sirkelen der. Så vi ønsker å se på alle xy-punkter slik at og en eller annen restriksjon eller et krav på x og y, slik at det kravet representerer akkurat den sirkelen. La oss tenke litt om hvordan vi skulle gjort det i praksis. Det kan ofte være godt å prøve å sette seg inn i en reell situasjon. Vi sier jo akkurat her at vi antar at du eier et sirkulært område, altså du eier noe, så det er et areal, et område. Så antar nå at du står akkurat i Origo. Ok. Og antar for eksempel at radiusen som vi nå kjenner, den kalte vi for R. La oss bare si at den er 10. La oss si at den er 10 meter. Okay. Så skal vi prøve å finne et krav for hvordan, for hvilket punkt vi er innenfor, og et krav for når vi er utenfor. La oss tegne et punkt som er innenfor. Da tegner vi opp det punktet der. Og så la oss tegne et punkt som er utenfor. Hva er fundamentalt forskjellig for de to punktene? Hva er det som skiller det punktet fra det punktet? Hvilken egenskap er det? Vel, hvis vi står her nå, så begynner vi å gå mot akkurat det punktet. Nå har vi kommet til det punktet. Hvis radiusen var 10 meter, har vi nå gått lenger enn 10 meter? Nei. Så lenge vi er innenfor sirkelen, så vet vi at når vi går strak av veien til det punktet, så har vi gått kortere enn 10 meter. Med andre ord, vi er innenfor. Så den avstanden her, som vi kaller gjerne for D, da, er helt vesentlig. Hvis avstanden nå derimot går helt opp til det punktet der, da kan vi umiddelbart si at siden radiusen er 10 meter, så har vi gått lengre enn 10 meter, for vi har kommet utenfor sirkelen. Så de to avstandene her, de er vesentlige for å beskrive denne mengden her. Så
Så vi kan starte med et forsøk på et krav. Så arealet er lik. Alle xy. Slik at, vel, det vi vet er at den d-en må være mindre enn radiusen. Altså avstanden vi går kan ikke overskride radiusen. Har vi gjort det, så har vi kommet utenfor sirkelen. Så vi skriver bare slik at d er mindre enn r. Problemet her er at d, vi har ingen kobling mellom den avstanden vi har gått og den xy-koordinaten som vi ser på, nemlig her. Okay. Vi tenker ikke på det punktet nå, for det punktet er utenfor. Vi ønsker å være innenfor. Så spørsmålet her er, hva er sammenhengen mellom avstanden vi har gått og det punktet vi skal til? Vel, der er det en velkjent lov. Siden vi kan trekke det punktet ned her, og der har vi en rettvinklet trekant, så er det Pythagoras setning som kan fortelle oss hva avstanden er, uttrykt ved x og y. Det var også gitt som et hint. Vi vet at d er lik kvadratrota av x-an pluss y-an. Okay. Vel, da er vi nesten ferdig. Det eneste vi trenger å gjøre nå, da må jeg ha litt område her. Det eneste vi gjør nå er å sette inn for det. Så dette her er lik xy, slik at, og det var nok kvadratrota av xy-an pluss y-an. Og den skal være mindre enn radiusen r. Men legg merke til at hvordan fant vi fram til det kravet der? Ikke ved å kikke på fotnota og bare tippe at det er sånn, men å tenke hvordan det hadde vært i praksis. Det er kluet. Du står i sentrum, du går utover mot et punkt. Hvis du har gått lenger enn radiusen, så er du utenfor sirkelen. Det er kluet. Og dette her er svaret på oppgaven. Oppgave B. Vel, anta nå at vi eier et triangulært område. Ikke et sirkulært, men det er triangulært. Det ser ut som en trekant. Som utgjør en rettvinklet likebeint trekant. Likebeint betyr at den er like lang på hver av sidene. Så du går A bort, og du kan gå A opp. Vi plasserer koordinatsystemet i det nedre venstre hjørnet. Og vi har akkurat samme oppgave. Vi skal restriktere alle punkter til alle punkter inni inni den trekanten. Her kan vi anta at vi har et punkt xy. Ok? Derimot så er det ikke like enkelt nå å finne en regel for når vi er innenfor trekanten og når vi er utenfor trekanten. Hvorfor det? Jo, fordi at den avstanden her, vi kan ikke bruke avstanden sånn som vi gjorde i oppgave A. For avstanden, den er en sirkulær. Ikke sant? Du kan ikke si at du kan gå 10 meter, for hvis du går, la oss nå si at A nå er 10 meter. Så la oss si at A er 10 meter. Som før. Du kan ikke si at du kan starte i Origo, og så kan du gå maksimalt 10 meter. For det er åpenbart at hvis vi går 8 meter, akkurat den retningen her, så kommer vi utenfor trekanten. Så det å bruke forrige oppgave til å løse denne oppgaven her, det går ikke. Avstanden vi går her er ikke det riktige begrepet for å restriktere alle punktene i den trekanten. Men vi kan prøve en annen strategi.
Først så ser vi det, at hvis vi står i Origo, så kan vi spørre, samme hvor langt bort de går, mot, langs x-aksen, altså rett frem. Jeg kan ikke gå lenger enn 10 meter, Henning. Så hvis de går lenger enn 10 meter, så har jeg kommet utenfor A, og da er jeg utenfor området. Så jeg kan umiddelbart skrive opp følgende krav. A, som er da mengden av alle x, y, her, som skal være innenfor trekanten, må være slik at x må åpenbart være større enn 0, for vi har ikke noe areal på andre siden. Og mindre enn 10, for vi kan ikke gå lenger enn 10, for da har vi i hvert fall kommet for langt den veien. Så da må x være mindre enn 10. Ok? Så anta nå at vi har gått mindre enn 10 meter. Anta at vi har gått akkurat her. Ok? Så anta nå at vi står her. Og vi har gått 2 meter. Vi har gått 2 meter den veien. Da vet vi at vi er innenfor området vårt langs x-retningen. Så snur vi oss 90 grader. Og så begynner vi å gå langs y-retningen. Så går vi oppover her. Så er spørsmålet, hvor langt opp kan vi gå før vi kommer ut av området? Ja, som dere ser så er det punktet her innenfor. Men vi kan faktisk gå helt opp til akkurat når vi treffer den linjen der. I det vi har gått lenger enn det, da har vi kommet utenfor. Så vi må finne et krav for y-koordinaten som forteller oss hvor langt vi kan gå langs y-retningen. Men legg merke til, her ser dere at vi kan gå så langt. Hvis vi nærmer oss A nå, nærmer oss 10 meter, så kan vi gå mye kortere. Så den lengden vi kan gå langs y-aksen er avhengig av hvor vi står hen på x-aksen. Så det må være avhengig av x. Enig? Ok, det var et lite hint her, og det var et hint som sa, og det var i fotnote, og husk, alle fotnoter er superviktige. Det er derfor det heter i fotnote. Hint, fotnote. Alle punkter på den linja der oppfyller minus x pluss a. Så den høyden her er minus x pluss a. Så det hintet forteller oss hvor høyt vi kan gå før vi har gått utenfor området. Det er akkurat det hintet forteller oss. Så hvis vi står her, og det var 2 meter, så la oss nå si at x var, la oss si at x var 2 meter, og A var 10 meter. Hvor langt kunne vi gå? Jo, 10 minus 2 er 8, ikke sant? Så akkurat der vi står, så kan vi gå 8 meter, og har vi gått 8,2 meter, så har vi kommet utenfor området. Så dette var akkurat det vi trengte for å komme oss videre, nemlig at og vår y-retning, altså y, må være mindre enn den verdien der. I tillegg til at y må være større enn 0. For vi har ikke noe område under x-aksen. Så, ja. Her skal klammetangen være. Så oppsummert. X-koordinaten må være positiv, men ikke større enn 10 meter. Y må være positiv, men ikke større enn minus x pluss a, altså 10 meter minus den avstanden vi gikk langs x-aksen. Så langt kan vi ikke gå langs y-aksen. I kapittel 2 i kurset så skal vi lære mye mer om representasjon av linjer og
geometriske objekter som funksjoner av x- og y-koordinatsystemet. Så dette her er en forsmak på hva som kommer, og derfor mener vi at det er svært bra å kunne koble dette her allerede nå, for hva handler dette her egentlig om? Det handler om konstruksjon av delmengder. Okay? Så det vi ønsker at dere skal lære, er å lære denne notasjonen her. Og den husker vi, ikke sant? Klamme parentes, restriktert til et eller annet krav. Da lager vi en delmengde. Og det er det det handler om. Dette her, den matematikken her var bare en forsmak på hva som kommer. Da har vi gått gjennom øving 1. Håper at dere bruker god tid på å se gjennom den, slik at dere forstår alt som var i øvinga. Og hvis dere ikke forstår det, så ta kontakt. Ta kontakt i Canvas eller Facebook. Du lovte.